med grunntall 10. Og legg merke til en ting. Logaritme må du også spesifisere hvilket grunntall du bruker. Så egentlig bare de to logaritmene vi skal forholde oss til, eller stort sett da, det er de logaritmen med 10 som grunntall, eller med 2,7 som grunntall. Det er de to vi skal se på. Og de som har 10 som grunntall, det kalles log. Og da gidder jeg ikke å skrive en tier hele tiden, for det at når det står log, så, og ikke står noe mer indeks under, så betyr det en tier. Så 10 log x, det er bare lik x per definisjon, det er altså inverse operasjoner, om du vil. Og akkurat det samme gjelder for eksponensialfunksjon. Og derfor har jeg lyst til at vi nå skal ta og slå opp og skrive ned noen regneregler, og vi skal skrive dem opp først, og deretter skal jeg i måte eksemplifisere dem. Så hvis vi slår opp på side 214 alle sammen, 214 i kompendiet, så vil jeg starte med å skrive opp logaritmereglene og deretter bevise dem, eller i hvert fall eksemplifisere dem. 4 4 2 regneregler. Og den første er ln. Den første er ln til a gange b. Og det er ikke opplagt her nå at det er det samme som ln til den ene pluss ln til den andre. Men du ser altså en gange inne der går over til en pluss. Og vi kan også si her at en ln til a delt på b, det er det samme som ln til a minus ln til b. Så du ser at det å, når ting står i kjelleren her, så tilsvarer det en minus. Så har jeg ln til a oppe i en potens p. Det er det samme som å flytte en karen der ned og utenfor. P gange ln til a. Disse regnereglene her står i formelsamlingen. Disse regnereglene her kommer dere sikkert til å måtte bruke på øving både 5 og 6. De er veldig nyttige å kunne. La oss se nå hvordan vi kan bevise dem, for nå bare skrev jeg ned rett ut av ingenting. Men la oss forklare hvorfor de her er riktige. La oss se på det her som et eksempel. Eksempel. Vi tar nå 2 ganger 3. La oss se på det. 2 ganger 3 er 2, og så tar vi da for eksempel bare logaritmereglene først, da, sånn naturlige. Er du enig at 2, det er jo samme som e oppover i ln 2? Dette er jo bare en komplisert måte å skrive 2 på. Så hvis vi har den der huskeregelen, vil jeg si, kanskje ikke matematisk regel, men i hvert fall huskeregel, at e og ln er inverse operasjoner, så kan egentlig bare stryke den mot den og flytte toeren ned, så er det dette og dette samme ting. Hva blir da, og så må vi gange da, hva blir da 3? Det er samme som e oppøyd i ln til Jeg tror det var i kapittel 1,
så lærte jeg om dette her. Dette er liksom på de potensreglene vi lærte om i kapittel 1. Og de gjaldt kun for den situasjonen når vi har samme grunntall x. Når grunntallet, i dette tilfellet x, når grunntallet er det samme, da kan være x i Nils ganger x i Marius, det blir det samme som x opphøyd i Nils pluss Marius, ja. Bra. Er grunntallet det samme her? Ja. Det er det. Begge to har E, altså 2,7. Grunntallet er det samme. Da gjelder denne regelen. Så det da blir ikke X, men det blir E opphøyd i Nils pluss Marius. Nils pluss Marius. Og hva er Nilsen vår her? LN2 pluss, og det her er LN3. Da har vi det ene. Ok, da har vi kommet halvveis. En strek der og en strek der. Det er ikke to strek, for det er bare mellomregning. La oss gjøre det samme en gang til. 2 ganger 3, det er samme som 6. Det er det ingen som protesterer på. Men det her er det samme som E opphøyd i LN til hva for noe? Ja. Og 2 ganger 3 er jo samme som 2 ganger 3. Disse to er like. Right? Disse to er jo like. Så vi kan skrive 2 ganger 3 som pam, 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 pam. Eller du kan skrive 2 ganger 3 som pam, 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 pam. Da må pam, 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 pam være like. Jo, men når E opphøyd i noe er lik E opphøyd i noe, da må disse to noe være lik. Med andre ord, noe gange noe annet, det er samme som det ene noe pluss det andre noe. En gang til. Logaritmen til et produkt, det er det samme som logaritmen til det ene pluss logaritmen til det andre. Godt spørsmål. Spørsmålet var, kan vi gå rett på regelen, eller må vi ha alle mellomregningene? Dere kan gå rett på regelen. Men som vi skal vise nå i det eksempelet rett etterpå, så små manipulasjonene her, dem trenger vi for å greie å gjøre det vi skal. Nå skal vi gjøre noe kjempelurt. Nå skal vi lage vår egen formulering på dette her, som gjør at vi på en måte huska på dette her nå. La oss se på en ting. Når det er snakk om logaritme, så har jeg vel sagt det at en gange
går over til en pluss. Jeg vil ha det her bare som en ekstra huskeregel jeg skriver på. Det har ikke helt noe med matematikk å gjøre, men det kan være lurt. Men under den regelen her, så da har jeg ville skrevet det her, her oppe på side 214, slå opp på side 214 og skrive det enten under her eller til venstre. Skal jeg skrive det opp først, og så kan dere se hva det passer best hen. Men se først her. Hvilken regel vil dere at vi skal bruke her? Altså gange, det går over til hva for noe? Pluss. Så kan vi se på den andre. Den andre der nå. Jeg vet ikke hvordan jeg skriver dette her da, om vi får plass. En divisjon. Jeg tror jeg kanskje må spandere på meg å skrive det her. En divisjon her nå, hvordan skal vi skrive det? Sånn. Dette er divisjon. Det går over til hva for noe? Minus. Ja, det er ikke så enkelt å skrive dette her, men... Eller kanskje vi gjør det sånn da. Det er kanskje litt enklere. Dette skriver vi ofte divisjon på den måten her. 2 delt på 3. Det er bare en annen måte å skrive 2 delt på 3 på. Altså, ofte så gjør vi det sånn. Så derfor, divisjon går over til minus. Så denne regelen her, og den er ekstremt viktig. Å bruke logaritme, ser vi at hvis du har en eksponent p opphøyd her nå, så er logaritmen en måte å få den der eksponenten der ned på landjorda på. Kjøper dere den? Altså hvis vi vil ha den her ned på landjorda og ikke høyt opp i himmelen, sånn som den her er, opp i eksponenten, så det å ta l-en av den tingen der, er det samme som å flytte den p-en ned på landjorda. Nå har jeg lyst til å legge det i deres hender. Hvordan skal vi skrive og formulere vår egen huskeregel? Jeg har ikke hva fasit på dette her. Hva vil dere gjøre? Hvis vi skal skrive ett ord, eller en lur sånn symbolhuskeregel, eller en setning, hva vil dere skrive? Gi meg et forslag. Bare en huskeregel. Ingen fasit på dette her. Skal vi skrive for å få eksponenter ned på landjorda, kanskje, bruk logaritme ln. Skal vi prøve det? Ja, toppetasjen, ja, var bra. For å få ned eksponenten fra toppetasjen og ned på landjorda, jeg vil skrive sånn, for, det er ikke enkelt å skrive det her på en bra setning da. Dette var litt enklere på en måte. At dette var litt kort og kompakt. Men kommer vi på en sånn symbolhuskeregel på det her da? Har dere noen forslag? Jeg vet ikke hva jeg skal si, altså... Skal vi gjøre det sånn da, bare A opp i P? Ja, det er jo nesten... Det er ikke så god huskeregel, for det er jo nesten det som er dette her. Så jeg tror vi heller skal gjøre det på norsk. Jeg tror vi visker ut den der. Og skriver det heller på norsk. En sånn huskeregel på at det å ta L-en til et uttrykk, hvis det uttrykket har en eksponent P, så har L-en den effekten på det uttrykket, at den tar P-en og flytter den ned på landjorda. Så jeg tror jeg visker ut det der, og så skriver jeg det. L-en får eksponenten ned på landjorda. Så enkelt gjør jeg det. L-en får eksponenten
eksponenten P ned på bakken, kanskje. Ned på bakken. Og for da må jekke seg litt ned her. Det husker regelen vår. Skriv gjerne det. For der har dere god plass I kompendiet. Eller om dere vil ha en egen huskeregel, kan dere bestemme. Det ikke noe fasit her. Men LN får eksponenten P ned på bakken. Ja. Ja, det et godt spørsmål. Han spør om han kan sette LN opp og ned på en brøk. Og det en sier da. La oss prøve. La oss prøve. Det var et godt spørsmål. La oss finne ut... la oss ta 17 delt på 3. Og la oss finne ut hva det for noe. Og jeg har ikke kalkis med meg, og dette her bare noe jeg tar på strak arm. Så dette må vi gjøre sammen. 17 delt på 3, ta fram kalkisen og gi meg svaret. 5,6. Ja. Sånn? Ok. Så hvis vi tar LN til 17, delt på LN til 3. Var det det som var spørsmålet? Ja. Ta og sette inn I kalkisen og regne ut det her. Skal jeg prøve det samme? Skal vi se. Hvor det vi har den hen der, tror jeg. Da tar jeg LN til 17,0, skriver bare, delt på LN til 3,0. Sånn. Og det lik 2,57,89. Det nok. Og da spør jeg spørsmålet, hva konklusjonen på deres eget spørsmål? Det lov å ta, for dette jo 17 tredjedeler, det 5,66. Hvis vi tar LN både opp og nede, og så tar vi det her, da får vi, det samme svaret? Nei. Hva konklusjonen? Det lov å ta LN både opp og nede? Svaret nei på spørsmålet ditt. Hvorfor? Ja, det gjelder ikke alltid når du har bare en LN-logaritme. Jeg skal vise rett etterpå nå, veldig straks, et kanongodt eksempel på nettopp det du spør om. For du litt forut for din tid, og det veldig bra. Og jeg har et kjempegodt eksempel på, som svarer på spørsmålet ditt om 3-4 minutter. Skal vi se, hvor du nå? På den der? Eller er du på nå? Nei, jeg får den som du tenker på. Den der? Ja. Og så åpne der, som mulig LN2. Det en spesiell grunn til at vi ikke legger I to til? Liksom legger sammen, at det blir LN5? At det kan bli LN5, mener du nå, eller? Ja. Det en spesiell grunn til at vi ikke legger sammen? Ja, sånn jeg forstår spørsmålet. Det her lik LN5? Spørsmålstegn. Det slik jeg oppfatter spørsmålet. Ja. Svaret på det nei. La oss bare prøve oss frem. La oss bare prøve oss frem. La oss ta og regne ut LN2 pluss LN3. La oss bare prøve. Så prøver vi det sammen. La oss gjøre det sammen, og da får jeg LN pluss, jeg får LN2,0 pluss LN3,0. Og det blir 1,79. Så skal vi se her. Den her, den blir 1,79. Enig? La oss regne ut LN5 og se hva det blir. Og da må dere, dette her må dere greie på kalkisen, det håper jeg at dere kan. LN til 5, det 1,61. Så det her
Og da spørsmålet, disse lik? Nei. Med andre ord, ln til a pluss ln til b er ikke lik ln til a pluss b. Slå opp nederst på side 215. Helt nederst på side 215 og se på de logaritmene der. Les høyt det som står der nå, det kan jeg gjøre for dere. Det finnes ingen enkle regler for log av a pluss b. La oss se på det her da. For det eneste som finner gode regler for, det er a gange b, eller delt på, eller eksponent. Med andre ord, det veldig gode spørsmålet som du adresserte, et kanongodt spørsmål, finnes det en regel for summen? Et veldig godt spørsmål, og svaret på spørsmålet er nei. Det finnes ingen enkle logaritmeregler for en sum av logaritmer. Det eneste vi kan si noe om, det er logaritmen til ganging, deling og eksponenter, eller potenser. Det er bare disse tre her, og alt annet finnes ikke på en enkel måte. Ja? Ja, jeg vil si at 2 ganger 3 er verken eller. 3 er ikke grunntallet. Men hva er det som er grunntallet? 2,7 er grunntallet. Så jeg har bare skrevet om tallet 2 ved hjelp av en sånn hipp eksponent og med grunntall 2,7. Så det er et godt spørsmål, og svaret er nei, 2 er ikke et grunntall. Eller 2-en her spiller ikke rollen som et grunntall. 3 her spiller ikke rollen som et grunntall, men 1, altså 2,7, spiller rollen som et grunntall. Veldig godt spørsmål, og det som blir sagt. Ja, hvorfor satt det E? Hvorfor kunne ikke satt noe annet? Jo, det er klart det kunne. Hva for eksempel foreslår dere at de bruker i stedet for E? 2,7. Ja, men E og 2,7 er samme ting igjen. Jeg kan ha brukt hva som helst, men jeg vil ha i hvert fall foreslått da, og brukt for eksempel kan vi se, jeg tror du skriver det her i, for her er litt mer plass. Hva er forskjellen? Er det samme ting igjen? Eller er det noe forskjell på disse to linjene der? Er det helt pottelikt, eller? Bare at det er litt forskjellig grunntall. I stedet for grunntallet 2,7 så har vi 10. I stedet for ln så har vi log. Så det er helt likt. Og 10 med grunntall 10 er en invers operasjon av log. Og 2,7, altså som grunntall, er en invers operasjon for ln. En gang til. Ja, det var et godt spørsmål. Det var et godt spørsmål. La meg repetere det. Spørsmålet er, kan jeg skrive 10 ln 2? Det går an å skrive dette her, men det blir ikke lik 2. Det blir noe annet.
For det at LN hører bare sammen med E, og log hører sammen med 10. Så hvis du mikser det der, altså det, du får et tall, men du får ikke fine tall, la oss til å si, og da er det ikke inverse operasjoner. Dette grunntallet der er ikke inverse operasjonen av denne logaritmen. Så du får et tall, men det blir ikke det som står der. Altså det blir ikke 2. Det blir noe annet. Så du får et tall, men det blir bare, jeg vil ikke si rot, men altså det blir ikke, det er ikke inverse operasjoner lenger. Og da er det ikke så veldig interessant. Dette ble så mye teori at vi er nødt til å ta et eksempel. Men før vi gjør det, ser jeg så... Nei, vi går på et eksempel. 218. 218. Alle slår på side 218 i kompendiet. Er det noen som husker igjen det eksempelet der? Har vi gjort et eksempel der før? Ja, vi har faktisk ikke gjort det. For da hadde vi et annet spørsmål som var litt lettere. Nå har vi et spørsmål som er litt vanskeligere, og som krever at vi kan litt mer matematikk enn det vi kunne når vi startet. 218. Eksempel. Side 218. Kapitalen K0 plasseres i år 0. Renta er 6. Hvor lang tid tar det før kapitalen fordobles? Nå har jeg skrevet ned det jeg mener vi, det jeg synes er fornuftig å skrive ned i en sånn oppgave. Hverken mer eller mindre. Og da spør jeg spørsmålet, i matematiske termer, hva er det oppgaven spør om? Hva er det jeg skal finne? Hvilken størrelse er det jeg skal finne? Og som oppgaven spør om? Ja, hvilken størrelse, hvilken matematisk størrelse som jeg har definert her er det jeg skal finne? Finn x. Og det er ikke så enkelt som den er her løsning, hvis dere husker den. Det står... Finn x når kapitalen fordobles, ja. Så vi må skrive litt mer da. For at kx er lik 2 gange k0. Der var det egentlig litt mer presist. Finn x, altså antall år, slik at kapitalen fordobler seg. Så hvis jeg har satt inn 10.000 i banken, hvor lang tid tar det før jeg har 20.000? Gitt at renta er 6. Og vi antar at renta er 6 i hele perioden.
Ok, men da starter vi da. Kx er lik 2 ganger k0. Når vi starter med rekka av følger på torsdag, da kan vi greie å bevise eller forklare hvor renteformelen kommer fra. Mens vi venter på torsdag, så nøyer vi oss med bare å skrive ned renteformelen rett opp og ned. Og det kanskje en del av dere som husker den, og det kanskje en del av dere som har brukt det i andre fag. Men vi skal forstå bakgrunnen og hvor renteformelen kommer fra på torsdag. Men i mellomtida så skal vi bare skrive ned. Og kapitalen etter x år, gitt at renta er r, og du starter med k0, er noen som husker den i hodet, og kan liksom forklare liksom rimeligheten av den, eller ikke forklare den, la oss bare skrive den ned først. Er noen som husker det? K0 gange med andre ord, hvis du starter med kapitalen K0 og du har renta R, og så er det, setter du det i banken i x antall år, så vil kapitalen etter x antall år være lik det der. Dere er heldige som slipper en muntlig eksamen, men det hadde kommet og spurt om hvis det vært muntlig eksamen. Da hadde de spurt, hvorfor er ikke kapitalen K0 oppgitt her? Vi har ikke, altså 10.000 er bare et eksempel, men det står ikke noe i oppgaven at kapitalen K0 er oppgitt. Da greier vi ikke å løse noe, hva er det da? Og vi skal jo finne ut, står det her. Vi skal finne antall år da kapitalen fordobles. Men det står ikke hva vi starter av. Om vi starter med 10.000 eller 50.000 eller 75.000. Så da kan du ikke løse en oppgave her da. Ja. Det tror jeg ikke var mange som hørte. Og nå skal jeg gjøre det hun sa. K0 kansellerer. Det vil si oppgaven er uavhengig av K0. Vi kan løse oppgaven uten å vite K0. For det eneste vi skal vite
det er når kapitalen fordobles. Så da trenger vi ikke vite hva kånen er, uansett om det er 10.000, 100.000 eller 17.500. Det eneste vi interesserer er å vite når den fordobles. K0 kansellerer, den inngår ikke i ligningene. Finn X. Finn X. Er det noen av dere som husker hva vi skrev på tavla her i forrige time? Vi skulle finne på en egen regel, vi. For vi skal finne x-en, og den er gjemt seg opp i eksponenten. Hva skal vi gjøre for å få den på bakkenivå? Så her skal jeg vise dere noe, og dette er ekstremt viktig. Ta og skriv det her på kompendiet, for eksempel på side, skal vi se. Vi må skrive det, så det står at skriv det på side 215. Eller faktisk på 215. Eller vi starter først med 214, så skriver det begge plassene. Så skriv det her, eller her, eller veldig enkelt. Om du har en ligning, så er det alltid sånn at venstre side er lik høyre side. Det gjelder alltid i matte. Det er lov å ta LN på hver side. Det er lov. Så skriv opp dette her sammen på side 200 og hva var det jeg sa? 214. Ta og skriv det her for LN. Og akkurat det samme gjeld for logaritme, og det kan vi skrive da på 200, på neste side. Så skriver vi det her. Log, sånn som dette. Dette er ekstremt viktig. For dette gjelder på tross av det faktum at jeg skal ta den som en digresjon helt til slutt. Men dette er lov. Logaritmen er lov å ta, både LN og log er lov å ta på begge sider. Vi skal finne X, og vi skal finne X alene, men problemet er at X'en har gjemt seg høyt opp i etasjene, opp i eksponenten. Og hvordan skal vi greie å jekke ned den karen der på bakkenivå? Si det høyt en gang til, for jeg tror jeg var rett. Vi bruker logaritmen, for husker dere den regelen vi skrev her i forrige time? At logaritmen er en måte å jekke ned dem som er litt høy på pæra på. Men der, han karen er litt høy på pæra når han er der oppe. Og vi skal jekke han ned på bakkenivå, og da tar vi for eksempel logaritmen av hele venstre sida, men da må vi også ta logaritmen av hele høyre sida. Og da gjør vi det da. Da tar jeg LN av hele venstre sida er lik LN til hele høyre sida. Og hva skal stå inne i de hakeparentesene her?
Det skal stå 1 pluss R opphøyd I x, det. Og da har vi bare puttet den dit. Og hva skal stå der? 2. Og nå bruker vi den regelen som så fantastisk bra. Altså den jekke-ned-regelen. La oss se på den jekke-ned-regelen. Skal vi virkelig blåse den opp? Her jekke-ned-regelen. Hva dette her for noe? Ln til et eller annet opphøyd I x, det samme som? X ganger ln til 1 pluss r. Så nå bruker vi jekke-ned-regel, eller nesten så jeg vil skrive det her I. Hvordan skrives det? Jekke-ned. Regel. Dette her ikke offisielt ord, altså bare så det sagt. Vi bruker jekke-ned-regelen, og logaritmen et kjempevåpen for å jekke ned folk. Ok, og vi skal finne x alene, hva gjør vi nå? Dele her på ln til 1 pluss r, og hva må vi gjøre her da? Ln til 1 pluss r, og så skal vi se om vi visker litt her. Hva vi får da, at, hva da x'en lik? For da går står igjen med ok, og da setter vi inn tall ln til 2 delt på ln til 1, og hva renta? 0,06 ja. Prosent, det var jo av 100, 600 deler, 0,06. Og det her, det blir det samme som ln til 2 delt på ln til 1,06. Nå, selv om det står I kompendiet, ta frem kalkisen alle sammen, og regne ut dette der, bare for å bekrefte, for du ser at det gjør noe litt feil I kompendiet. Hva får dere? Skal jeg prøve kanskje å gjøre det, slik at jeg helt sikker. Da tar vi sånn. Vi tar ln til 2 delt på ln til 1,06, var det ikke? Ja, 11,9 runder vi av til. 11,9 år. To strek foran, to strek bak. Nå har jeg lyst til en ting. Jeg vil at dere skal bruke en setning på å fortelle hva det her betyr på godt norsk. Start gjerne med å se hva oppgaven og at x'en pam, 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 og gi meg en god norsk setning hva det her betyr I det virkelige liv. Det helt rett, og var det alle som hørte det på bakerste benk? Da spør jeg spørsmålet en gang til. Hva betyr dette her på godt norsk? Se på oppgaven og se på svaret. Hva betyr det hvis du skal formulere dette med en norsk setning? Hva vil dere gjøre? Hva tar 12 år? Ja, det tar 12 år. Men hva det som tar 12 år? Doble. Hva det som skal dobles? Da vil jeg sagt følgende. Dersom kapitalen skal fordobles, gitt at renta 6%, så tar det 12 år. Jeg blir her I neste time og hjelper dere med øving 5.